Hei, velkommen til Brettspillene Takas. Dette en videoserie hvor jeg får med kortspill og brettspill og forteller om dem. I dag så skal det handle om et veldig kjent og kjært brettspill for veldig mange. Det Catan. Settlers of Catan som utført i, men det bare Catan. Det veldig mange som ønsker å spille dette her på hytta, for eksempel. Men hvis du på tur ellers, så det ganske mye å messe. Det en svær eske, og det masse komponenter, og hvis du mister et kort, eller mister en term, eller noe senere, så har du på en måte ødelagt spillet. Og det ikke så veldig kult å miste brikker. Men folkene på Mayfair Games, altså de som står bak spillet, de har kommet med en løsning på dette her. Jep. De har kommet med Catan Race-utgave. Dette ikke en annen som spiller Catan, men om den eska her. Nå sjekker vi ut denne eska med Catan. Hello! Så leis. Reglene passer fint inn i eska, som du ser. Og så har disse brikkene her da. Så, som vanlig så det jo, det sånn, heksagon er jo hver for seg, men nå har de bare brettet opp i sånn ark. Det funker bra også, for hvert ark er tosidig. Og du kan selvfølgelig legge det akkurat som du vil. Og så kan du bare skynde oss til å legge det sånn. Det blir litt feil. Sånn. Det blir alltid forskjellig fra gang til gang. Det er nok variasjon her til å spille lenge. Altså, bare du skal ha ene brikken her, så har du på en måte ny landskap med en gang. Men nummeren er selvfølgelig litt annerledes. Ok. Det brettet. Det masse hull her, og det veldig flott plastikk, og du vil ikke falle på noen måte. På hver side her av brettet ser du at det sånne luker, håndtak. Ta tak i håndtaket, og få det ut. Og her har du alle kortene, for eksempel. Ikke alle kortene, men mange kortene. Du har da sau og brikke og vete. I tillegg så har du masse brikker, disse her. Det jo da en city, så har du en sånn slags town, en settlement, og så vei. Og de går da fint inn i disse hullene her, sånn. Slik, og slik, og som du helt sikkert vil skjønne, så vil det ikke falle av. Veldig kult. Og her har du terningen og rubber. Rubberen er den eneste brikken som ikke henger fast på en måte, men det ikke så veldig farlig, den skal alltid flyttes på. Så det går for denne gang. Terninger, hvis du mister en terning så er det veldig kjipt, så de har fikset det sånn. Så hvis du på et lite bord eller noe på reise og triller en terning, så vil det fort falle over bordet. Men nå er det bare gøy, så har du resultatet med en gang. Så det var en veldig kul idé. Ja, alle lukene er sånn, og alt du trenger er i alle lukene. Sånn her er resten av kortene og oransje farge sine brikker. Så det du har liksom alt du trenger. I tillegg så kan man spille med ekstra komponenter for to spillere. Så du kan spille med bare to, og da er det egne regler for det. Jeg synes ikke så mye om de reglene, men hvis du bare er to og absolutt vil spille Catan, så er det fullt mulig å gjøre det. Vel, da har du det. Dette reiseutgaven. Og observer. Jeg kan løfte det opp. Ja, det var rubberen. Jeg kan løfte det opp. Det var ingenting fyller av. Unntak av rubberen, som jeg nevnte tidligere da. Men spillet flott å se på. Fantastiske komponenter. Skikkelig bra design på dette her. Ja, ok. Akkurat hvorfor det er formet som en heksagon, det... Ikke spør meg. Det er litt vanskelig å legge i hylla på den måten der. Men så skal du i hylla, skal du velge deg. Så skal du med deg på tur og spille det på bordet. Det er det som er meningen. Så da tar du liten plass. Det er... Vanvittig mye spill her i en liten eske, så dette her er den beste reiseutgave spillet noen har sett. Det er fantastisk produksjonsverdi. Og enten du liker Catan eller ikke, så er dette et veldig bra konsept og gjennomført. Men hvis ikke du liker Catan, så er det ingen forskjell her. Hvis du liker Catan, så er det et lite problem. Og det er jo da at du får ikke expansion til dette her. Det er ikke plass til mer. Og du kan ikke utvide dette på en måte. Så dette er grunnleggende Catan på en veldig, veldig fin måte. Ok, det var det for en gang. Takk for at du så på Brettspillet Takas. Jeg håper å se deg inn i neste episode av videoserien min. Snakkes!